En av mine oppdrag, det innsettelsesprosessen. Og det å ta imot nye innsatte som skal settes inn I Halden fengsel. Registrere alle opplysninger rundt de, og finne ut hvor I hodet de om det noe jeg burde kontakte helse for, eller om det en som gjenganger, og egentlig kaller en soningsmaskin, og kan sendes rett på avdeling. Eller om det en person som trenger litt lengre samtale for å lande litt. Hei. Hei. Kan du være så snill med hendene ut? Da kan du ta med tingene dine. Så vil tjenestemann der, han vil ta over innkomsten. Hei. Velkommen til Halden fengsel. Bli meg. I det første møtet så ser jeg på innsatte, tar han I hånda, kjenner etter håndgrepet til innsatte, om det et fiskebollehåndtrykk eller om et hardt, godt håndtrykk. For meg så sier det litt om personen. Ser han meg I øya? Prøver han å blåse seg opp? Han en behagelig person som slapper av? Har du reist langt, eller? Og da på veien opp så prøver jeg, vi som tar imot dem, å snakke med dem for å både berolige dem og snakke med dem om andre ting. Har du vært I fengsel tidligere? Jeg tror det en veldig god avvæpning I å snakke med de som skal settes inn I fengselet. På en menneskelig måte. At de kommer hit, og vi snakker ikke til de som objekter. Vi snakker til de som mennesker. Det kommer an på hvor langt I soningen vi kommer til å være her I Halden, men det her treningsfeltet vårt. Og det hellige rom også inne der, som du har muligheten til å gå til på søndager. Sånn. Denne vei. Innsettelse. Har du tobakk eller noe sånt I lommene? Nei. Da må du vente her en par minutter, og så kommer jeg og henter deg når jeg klar. Noe av det vi ønsker, det jo at de som kommer og skal sone I Halden fengsel, skal føle en trygghet I at vi skal ta vare på dem mens de her. Og gi de en soning med innhold. Med innhold så mener jeg at de kan fortsette utdannelsen. De kanskje stoppet når de var på utsiden av muren. Mange kanskje har et yrke og ikke trenger mer utdannelse, men da har vi forskjellige yrker de kan fortsette med her inne. Kom med meg, du! Ja, men ikke du. Sånn, så det inn her. Her blir det en avkledning. Og der det alle som skal inn I fengsel hos oss for første gang, tar av seg alle klærne. Du legger de I boksen der. De vil bli sjekket for ulovlige stoffer, narkotika og lignende. Og så vil du få tilbake de når vi klare med de. Det kan ta en uke til 14 dager. Så vær så god, ta av deg alle klærne og legg ned de der. Sånn. Når du da har fått av deg alle klærne, tar du en knebøy. Sånn, ja. Reis deg opp. Rigg litt tilbake. Der, ja. Snu deg helt rundt. Sånn, ja. Og så tar du og løfter opp føttene dine. Se på undersiden av fotbladene. Ja. Og den andre. Flott. Se på meg.
Løft opp armene. Ja. Gap opp. Løft opp tunga. Ja, flott. Da kan du ta på tøyet her. Det lånetøy som alle nyinnsettelsene tar på seg. Det ikke alltid vi treffer riktig på størrelse, men det går. Sånn. Ja. Følg meg. Sånn. Bare sett deg der. Greit. Det som skjer her en registrering. Jeg vil få vite adressen din og sjekke at det jeg har I systemet det som du har nå. Så vi kan ta og starte. Hva var navnet ditt igjen? Pårørende. Ønsker du fortsatt ha moren din som pårørende? Har du noen barn? Har du daglig omsorg for de barna? Har du bidragsplikt? Hvilket trygdekontor tilhører du? Greit. Der du registrert inn. Det som skjer nå at vi skal ta et bilde av deg. Og da kan du få lov til å lese det skjemaet der. Grunnen til at vi skal ta et bilde, det fordi alle som soner I Halden fengsel, de får et eget ID-kort. Som også fungerer som et bankkort. Så en gang I uken så får du gå til butikken og handlet. Og når du kommer til avdeling B eller C, det kommer an på hvor lenge du skal være her hos oss, så har du tilgang til å lage mat selv. Kan du flytte deg til den stolen der? Og så bare ser du rett inn I kamera. Der. Flott. Det vi nå gjør at jeg varsler avdelingen at du klar. Det gikk jo veldig greit. Selv om du ikke hadde noen helsemessige utfordringer, så vil en sykepleier ta kontakt med deg I løpet av 2-3 dager for å høre hvordan det står til, I og med at det første gangen du sitter I fengsel. Så hvis du bare kan gå ut der, så møter jeg deg på andre siden. Sånn. Da kan du sitte og vente her. Så kommer en avdelingsbetjent og henter deg ganske straks. Det kan gå en 15-20 minutter. Og så får du lykke til. Snakkes senere.